Da skal vi over på den litt mer tekniske biten av eggtilberedning. Vi skal posjere egg. Posjere er jo en fagbetegnelse vi bruker i yrket vårt. Det på godt norsk betyr jo å koke uten å koke. Det skal trekke. Så når vi posjerer egg, så har vi vann som vi har varmet opp til ca. 80 grader. Som vi da smaker til med salt. Godt med salt, for at smaken legger seg jo kun rundt egget, så det er viktig at det er godt salt. Og det man kan også gjøre for å hjelpe til når vi posjerer, er å ha cirka en liten spiseskje med eddik oppi en halvliter vann, for å hjelpe eggeviten med å legge seg rundt plommen, som er hele kluen når vi posjerer egg. Vi har tatt et egg i en form, varmet opp vannet. Skal vi sirkulere vannet litt, slik at det får bevegelse i seg, som igjen hjelper eggevitene til å legge seg rundt plomma. Pass på at det ikke er alt for mye strøm i vannet, for å si det sånn. I med egget, og med en gang så skjer jo en reaksjon her da, at eggeviten blir hvit, og da må vi hjelpe til med en hullsleiv med å legge hviten rundt plomma, så at det posjerte egget skal bli sånn vi ønsker. Denne da skal stå på en konstant temperatur på ca. 80 grader i 3-4 minutter, litt avhengig av størrelsen på egget. Mens vi venter på det, så tenkte jeg vi skulle vise et speilegg, eller stekt egg, er det også noen som sier. Det er jo to sider av samme sak. Det er jo ingenting som slår et godt stekt egg på lørdags- eller søndagsmorgen. Det er heller ingen av de vanskeligste tingene. Det som gjerne er litt av feilen mange gjør hjemme, det er at man steker det har alt for høy temperatur i panna, slik at det nesten blir fritert unnifra. Jeg tar litt nøytral olje. Litt smør. På medium varme. Rører godt rundt, så smøret fordeler seg. Og i med egget. Og her, pass på at det ikke er for høy varme, som sagt, for vi ønsker at egget skal bli helt rent. Det skal ikke bli full av bobler, og det skal ikke bli svidd i kantene. Så sørg for at temperaturen ikke er for høy. Og la den bare stå og kose seg. Mens det steker, så har vi litt grann salt og pepper på. Og det man kan gjøre for å få en veldig god smak her nå, i og med at vi har både smør og olje i panna, lette litt på panna, bruke det smør- og oljeblandinga, helle over speilegget, for da får man den gode smørsmaken, ikke bare under, men også oppå egget. Og eggeplomma skal jo alltid være intakt når vi lager speilegg. Med mindre noen andre spør om noe annet. Så fort går det. Da er den klar. Her har vi et stekt egg, som ikke er brunt noen plasser. Det er helt perfekt. Så kan vi avslutte med å eventuelt ha litt gressløk på, som er veldig godt sammen med egg. Dette er helt valgfritt. Nå, mens vi har gjort det, så er vårt posjerte egg så å si klart. Det begynner å se ganske så ferdig ut. Dette her er jo den tradisjonelle måten å posjere egg på. Nå, de siste årene, så har det blitt en annen veldig populær måte å posjere egg på, som vi bruker veldig mye i restaurantbransjen. Det er at vi koker eller posjerer det i ovn med skallet på. Vi har jo nymotens ovner som har damp, og da damper vi det på 63 grader i cirka en time, så får man et helt perfekt posjert egg på en litt annen måte enn å gjøre det på den tradisjonelle måten.
For å kjenne etter om et posjert egg er ferdig, så må man rett og slett bruke fingrene. Det finnes ingen annen måte hvis du litt usikker på å sjekke hvordan det er. Nå har jeg gjort dette noen ganger før, så for meg så ser det ut som den her begynner å bli klar. Skal vi ta den opp av vannet her? La vi det bare hvile litt på papir, slik at man får vekk mesteparten av unødig væske. Og her også, litt godt med gressløk på, og salt har vi i vannet, så det trenger vi ikke å ha på etterkant. Og litt pepper. Egg på to måter.